Yeah? You want there? You know it's warm wool? You want there? Og velkommen. Jeg må si at det en sannor høyer som jeg. At Bjørn Kjøsten og Gjertal er velkommen til verdiseringen av Tjahele her hos mine. Ja. Og jeg akkurat meg bare at bjerne fram en av Lutla Høysa til Tjahele, Hele. Nå, du er en av fyr ryker oppfor Gjertal Fremsøyning. Hvert skal en så sia om lista kvinnerna, Elin Josefina Smith. Hon okkar en rinka samviska som dokar av dittnar og fer etter fer minner okkar ma at vi må stekka ørskapen om vi etkjenner okkar samtøy. Hon en afterväntande avmänningen om att vi skulle visa viring för förnörum? Hon rötten, så en vajkast av honom, rötten som alla tyna visar honom på, överraktvise och skojlojkar i offera livet. Ettla, den angel som bara stann inte orskar att vara vittne till reavläggarna och i omheimeren mänka borrar i vid? Ja, sier jeg kanskje fløyre av hvordan hatta er Elin. Men Elin røys til listakvinna. Vi arbeider målrafta og alle var sjapp i sunne list. Jeg selv ikke faglige skikker til at meta om og ommelde listerlige støy i en av verskene, men som ekløyere, avskoere, pitchere, vill jag avvärska. Jag vill skärka. Djupt, rörd, förfärd, klock, rastlöslig, vånrug, hotigen, imponera och sera taxo och fyra ett och ett lista folk som du är till visken och arbetsom. Att du är ett och myntar operatoi og akkurat først av varmenen, og det gjøres ikke sørst ærlig av at akkurat lukla land kan reka seg av at øye og en av lista kvinnen som hele nasen. Jeg kunne også bare sitere akkurat av akkurat kvinnen og lista ommelder. Og nå skriver Inger Smerup Sørensen med den andre såleis. Hinn vittla Elin Josefina Smith Jeg en særlig ansvire ørske. Ikke dette slaget av mettet om kølten, akademisk og borgerlig ørskapet som kan temjas og njøtas i smaven, men til rette ørskapet, til råa, øvtanta ørskapet. Hun en særlig ansvire de hardt råpande, sprøntjade og til opprøstrar sinneia og lovleis. Men selja manns at måla spontant, røra seg og vill i kjætslum og hjertablaue og nervo. Hennar av vers en opprøstur i møte öllum til pena og en hotur at løyta inn i ørskja. En annar ommelare, Kina Paulsen, teker mitt landa såløys til. Hon ikke løyta seg til bås. Kanska Han rymlige outsider artist basen passar i omkring forum. Myndamalet til Elin Smith vilt og innelitt. Til figurativt, primitivt og lidnere og greftlige, ofta outlandeier og tog utan at han selja undermaling som øyne økker om roa, skits og kjente uttrykk. Elin en herlig, ørvise, lista rød, som gjør samlag og myndene av listene fjølbrøtt der. Ja. Vust gjørst du listene fjølbrøtt der, som kina tekke tid, og her vi høysen rygare. Og vust erst du, som hinker sig jo i bittel, og hever en særlig av ans for jørskapet.
Men du øyne innelig, ærlig og kompromisløs. Du han oskikkelige jenta, som ikke vil sitte still. Du han som stender midt av galven om vi knutter neven og trapper hars og råper nøy. Jeg finner meg ikke i harska, overrattvise og veimensløs. Jeg vil ikke være som henne. Jeg vil gjøre mun. En ærsting til Jan Sturus kommer til hos, da jeg skulle begynne på åkta si om det. Hun heter Dreymur, og en heldur døkur ærsting, men vi slipper ikke omtann til det fra når vi røver hese listakvinnene. Og jeg bare nå at lese råter ærstingene, kommer vi bare inn. Ja, her. Ristingen jag så pratar den ristingen som är det drämmor av jag har gjort. Men trött jag en affär om vi ju något så lätt jag dansar i de gröna flöt och omklingar och jätter kväll och kort om Sigmund Brest så trött du gött. Men tack vi sjöar malan ställer oj. Hon hever ei i himmel og ørnum dansa. Hon stjerner bløyk som bær og hjersta mord. Og grævar blommor hennar høver og kransen. Ja, ønsken fjøen hun gav når han hans teik ved om akra leika folkum. Om at ønsken kunne tryna dans ta fyrst han kulte under gjerar molkum. Men lett ut i vil hæl flei hennar sjøen. Jeg fyldi henni hatt ut til havsbrunna. Man grimen ligger her ein vøkkur vøvn og gjer så sorgarbundna leik og frunna. Ta træg vi harspostrong og brott og kvea. Jeg ljauar som ta stormann og miste av svørstum blipi sinja sikkilega vi båtar nu en komma mer i nästa. Och danseren av flöt och helt och tätt. Då är hundar lite av domna tåg och i fjöttlån. Och i gönnen var det som om jag var grät. Och fött i rattes för något där tröttlån. Och kände jag till att lägga språk. Två drottning i Brattlands åldsjordnattnån. Tvinn tala som gjøstur gjøgnum hund og tvinnir kossar kaldur så vatn. Jeps, du fært okkurna vakna, oisne. Og ikkje bæra vi tvinni døpru suju, men sannelig oisne vi tvinni humoristisku suju. Tala sig ja, tvinnum. Krukka, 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 svarta, humor. Og jeg kan råde til noen bare på loftøysen. Og apropå humor, så kom jeg også med at enda vi at sitere listakvinnerne selv. Det var noen Facebook-status her fire, her hun sier. Tid finner bare seg når hun ikke høyt teknisk støy i minnelist. Nei, hva skal være liggen? Hva vil du krutla i en helvedes hast? Her for meg til okkur mine. Okkurst jeg sier, vi skal festas og ærtje åren eksploder. Til emne har vi lønge spøkt i høyden. Møvelja vil jeg mindre greflig, og nok så ljøv, og kanskje omkring du gjør sin ful, men hon fortæller min boske. Åttan teknisk högt støy. Ætla vi av tilvitt. Hette rast ikke nækka jeg snakker fire högt teknisk støy. Jeg i handverskar. Og pittig effekt
fint i år. Jeg vil kanskje være integratør eller innanbord arkitekt. Så langt bådskaperen kommer frem her han skal, jeg ser vel nok vi utslutning. Her holdt seg inn. Ja, dette var tre år i atle jeg sier. Det så sambandet, og Elin har sagt for meg at her at vi må hente på at ingen som er forerivere, vi går inn i øl, kaffe, slikker med noen og de øvrige hånd. Og annars, jeg går rundt og gjør det som går i at ikke. Hei, fer jeg synes jeg fyrer møte for øyrene i øsene.